Hallo, velkommen til Nye til film. Yes, Norges sterkste mann og kvinne skal kåres. Helvete. Fan bare se. Good night, Pip. Dragslutt! Spring! Bra! Spring, spring, spring! Helvete, fett oss! Klarer du dette? Jeg håper det. Du må ikke vise deg til veggen hvis jeg ikke klarer det. Nei. Det så temmelig bra ut. Lovende. Hva synes du sier? Så dette er jo den mine. Oi, oi, oi. Må jo være profesjonell når det er kamera. Og nå er det kadunk-kadunk. Pass og drar du. Bruk beina! Kom igjen! Bruk beina! Der ja, bruk beina! Lange drag! Kom igjen, Erik! Kom igjen! Lange drag! Kom igjen, Erik! Beina dine! Kom igjen! Der ja, mye bedre! Mye bedre! Nå er du inne i det! Kom igjen! Kom igjen! Ikke gi deg! Kom igjen! Yes! Good! Kom igjen! You got this! Kom igjen! Yes! Kom igjen, Erik! Kom igjen! Push your feet into the floor! Kom igjen! Kom igjen! Kom igjen! Bruk beina dine! Bruk beina! Kom igjen! Yes! Der har du! Kom igjen! Good! Kom igjen! Kom igjen! En til, en til! One more good pull! Come on! Yes! Kom igjen nå! Utover klar! Kom igjen nå! Kom igjen! Kom igjen! Hva med beina? Kom igjen! Good! Bruk beina, kom igjen! Kom igjen! Kom igjen! Kom igjen! Good! Kom igjen! Just like that! Come on! Kom igjen nå, kjell igjen! Bruk beina, kom igjen! Kom igjen! Come on, let's go! Kom igjen! Bruker du beina, Philip? Kom igjen, Philip! Bra! Good! Press the floor away! Kom igjen! Big legs, big reach, come on! Kom igjen! Det er veldig bra, kom igjen! Kom igjen, Philip! Kom igjen! Kom igjen! Kom igjen! Bra, Philip! Ja! Kjør nå! Kom igjen! Kjøp et drag! Kom igjen! Good! Come on! Kom igjen! Kom igjen! Rett på! Rett på! Kom igjen, Regen! Jobbe! Kom igjen! Kom igjen! 10 sekunder! Kom igjen! Jobbe! Rett på! Rett på! Kom igjen! 14 sekunder! Kom igjen! Etter igjen! Kom igjen! Kom igjen! Kom igjen! Kjør vi! Squat pull! Squat pull! Kom igjen nå! Kom igjen! Just like that, keep going! Kom igjen! Good! Come on, Lauer! Kjøp som Egil sier! Squat pull! Squat pull! Kom igjen! Come on! Keep going! You got it! Kom igjen! Kom igjen!
guys. Yeah. Come on. Come on, Jørgen. Good. Yeah. Come on. Come on. Come on. Good. Come on. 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 Kom igjen, vente! Kom igjen! Kom igjen da, Sergen! 20 sekunder igjen! Der har du 20 sekunder! Kom igjen! Kom igjen! 6 rett til jobb! Kom igjen, vente! Det har du! Kom igjen! Gi det! Kom igjen! Gi det! Kom igjen! 7! Kom igjen! Kom igjen! Kom igjen! Kom igjen! Kom igjen nå! Kom igjen, Philip! Ja! Bra! Yep. Ned! Lydelig! Kom igjen, Philip! Kom igjen, Philip! Kom igjen, Philip! Ned! Bra! Ned! Se, man. Kom igjen nå! Kom igjen, Philip! Lydelig på toppen! Kom igjen! Ja! Ned! Yep. Ned! Bra, Philip! Bra! Fint! Få i deg løft! 4 sekunder har gått! Kom igjen nå! Få i deg løft! Ha det! Jeg fikk seg feil på tiden, ikke er så bra du har gjort det. Nå må du kjøre, Philip. Nå kjører du. Kom igjen! Fem nå, masse luft. Bra, kom igjen! Bra! Og reset. Kom igjen! Litt til. Ja. Hoppa bra. Strammer deg da. Ja. Ned. Har du på fire? 50 sekunder gått. Da er det blikk. Fire. Utøver, klar! Jupp. Ned. Ja. Ned. Ja. Ned. Ja. Ned. Ja. Ned. På sin hand. Ned. Sju. Ja. Ned. Nå begge. Ned. Sju. Ned. Ja. Ti. Det har gått 30 sekunder. Ti rett på 30 sekunder. Opp som en jord, ned som en jord. Da har det gått 40 sekunder. Det er kun det er en isprint for kløft. Kom igjen, Vegil. Kom igjen. Kom igjen. Kom igjen. 10 rett til jobb. 50 sekunder har gått nå. Ja. Elve. Ja. Kom igjen, Vegil. Godt jobba. Ja, for styrer utøveren litt rann, så begynner vi å senke på temmelig kanten lett. Igjen. Temmelig lett. Utøver, klar! Melores! Ja! Ned! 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 3, luft. Come on, Lauris, all day! 4, nydelig. Kom da, Lauris! Melores! Oi! Touch and go, den får du ikke. Ned! Kom igjen, Løres! Fire rett. Kom igjen! Nei. Ned! Fem. Kom igjen, Løres! Fire! Kom igjen! Kom igjen, ente! Kom igjen! Ned! Seks! Kom igjen nå, Løres! Og to til! Kom igjen, to til! Løres! Kom igjen! Kom igjen! Er det? Kom igjen! Kom igjen, Løres! Let's go! Kom igjen! Kom igjen, Løres! Kom igjen! Push your hips through! Come on, you can do this! Kom igjen, inn med ræv og... Kom igjen samtidig, kom igjen! Du skjø! Kom igjen! Tid! Da første repen var sånn, fuck. Ja. Det var jævla sunn med meg nå. Gratulerer. Takk. Det var bra jobba. Fighter der, for det er jævla... Kanskje nå, ass. Kom så små jævla mye for ikke gjør det. Deadlift King 2. Helvete. Høy faen. Det er det jeg sier at har jeg forrige hofta på plass, ja. Så hadde jeg vunnet NM for lenge siden. Da hadde jeg faktisk ikke trodd å være her eller her. Jeg tenkte du kom til å stoppe på 4-5.
Ta grep! Kom igjen, Philip! Kom igjen nå! Kom igjen! Kom igjen! Prøv igjennom! Over bak, mener jeg. Kom igjen nå! Kom igjen! Kom igjen nå, Philip! Og så tar du nå. Kom igjen, bruk beina! Kom igjen! Nei. Kom igjen! Kom igjen! Kom igjen! Ja! Yeah. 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 Kom igjen, Lauris! Kom igjen! Yes! Punch! Bra! Do it again! Husk det, gjør det igjen! Kom igjen! Alt du har nå, Lauris. Kom igjen! Rast under nå, kom igjen! Let's go! Tempo! Kom igjen nå! Kom igjen, kom igjen! Her har du. Pust! Pust! Mer trykk. Enda sammen nå. Kom igjen, Lauris. Hard reset. Faen meg, vær på. Akkurat som hjemme, kom igjen. Skru deg på. You gotta go. Kom igjen! Skikkelig. Godt grep. Opp på kassa. Skikkelig forsøk. Tøft nå! Ja, ja. Kom igjen! Ta grep! Kom igjen, Hans! Kom igjen! Høft av, kom igjen! Bra! Yes! Ned! Bra! Hei! Kom igjen, konsentrert! Få inn luft! Kom igjen, fokus nå! Kom igjen, Hans! Full trykk! Kom igjen, Hans! Der har du! Kom igjen, så syr! Kom igjen! Yes! Hans! Da har du det. Husk på veggen, signalveggen. Er utover klar? Yep. Ta grep! Kom igjen! Holde på toppen! Ja. Kom igjen, veggen! Ja. Ned! Veldig bra! Kom igjen! Kom igjen da! Bra! Kom igjen, Vegil! Litt lenger bak. Legg den på. Kom igjen! Hold bak, Vegil. Ja, topp! Ned. Kom igjen, ta det rolig. Akkurat samme stil på igjen. Nå gjelder det! Skru på! Kom igjen! Kom igjen! Vent opp! Kom igjen nå! Kom igjen! 50 sekunder. Kom igjen nå, Vegil! Kom igjen! Kom igjen! Kom igjen! Lauris, må du vente litt? Ja. Vinner av stokkpress? Ja. Det er bøs, altså. Ja, det var gøy. Det kommer seg godt. Ja. Har du forventet å vinne? Nei, men jeg tenkte at det var mellom meg og Vegil. Det tenkte jeg godt, det tenkte jeg godt. Og vi har vært ganske like på trening. Ja. Vegil har vært på fart også. Fart og styrke i medley og egentlig hele greia. Mm. Så jeg tror vi hadde ganske likt utgangspunkt. Begge visste vi kunne ta 110, men begge hadde lyst på 120. Og så var ikke jeg i nærheten av det, så jeg var veldig spent når Vegil skulle ut. Og han pacet det, for han trengte jo bare å ta siste stokken. Nest siste stokken da, før meg. Og så ble det ustabilt, og stresset ble for mye. Så, nei, selv om du synes det er litt juks, så synes splitting liker jeg da. Det tror jeg er kult. Nå er det Husafell. Kom igjen nå! Det er bra! Åh.
går det bra? Kom igjen, Hans-Jørgen! Yes! Settle. Nå må du gå! Good. Good. Small steps. Good. Keep your feet moving. Kom igjen! Good. Good. All day. All day. Small breath, small steps. Just keep your feet moving. Kom igjen! Set the goal! Keep your feet moving. Don't stop. You got more. Come on. You're almost at the line. Kom igjen! Kom igjen! Turn. You all right? Yeah. Good run. Kom igjen nå! Kom igjen! Kom igjen! Vis noe jævla sterk du! Kom igjen! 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 Inntil! Kom igjen nå! Inntil! Kom igjen nå! Lend deg bak! Lend deg bak og gå! Small steps! Good! Keep it going! Keep going! Keep going! Keep going! Lend deg bak! You've got more! Come on! Kom igjen! Husk å puste! Bare gå! Det er bra! Det er ikke flere som kommer dit. Det var bra. Det var bra. Det var bra. Det var bra. Good. Good. Come on, Laurits. Bra, Laurits. Good. Keep your feet moving. Don't stop. This is your fucking event. Let's go. Kom igjen, Laurits. Come on. Show them how it's done. Kom igjen, Laurits. Keep going, keep going, keep going. A turn. Yep, yep, you got this all day. Keep going, keep going. You are not done yet. Let's go. Kom igjen, Laurits. Come on, dig in. Sett ned rekordene, kom igjen. Keep going. Don't stop. Kom igjen, kom igjen, kom igjen. Turn. Det er ferdig. Ja! Er det... Ja, det er ferdig. Det er kult å se, altså. Er vi klar? Ja. Oi, oi, oi. Legg den skikkelig, Philip. Bra! Don't touch it! Jo. Bra! Bra, Philip. Kom igjen. Kom igjen, Philip! Kom igjen! Kom igjen! Og press han opp. Kom igjen. Bra! Ja, kom igjen, Philip. Kom igjen. Kom igjen nå! Bestemt deg! Kom igjen, Philip! Kom igjen! Kom igjen, nå du har det nå! Ja! Bra, Philip! Kom igjen nå, så høy! Kom igjen! Ja! Kom igjen nå, så skyld! Press, press! Yes! Bra, Philip! Kom igjen, kom igjen, kom igjen! Kom igjen nå! Kom igjen, kom igjen! Seks! Kom igjen! Kom igjen! Kom da! Tre! Kom igjen! En! Bra, kjempe! Bra, Philip. Bra. Kom igjen! Kom igjen nå! Bra! Yes. Kom igjen! Rett på! Kom igjen nå! Riv han opp! Kom igjen! Kom igjen! Easy! Bra! Easy! Kom igjen, Vegard! Kom igjen! Kjapp, Vegard! Kom igjen! Kom igjen! Kom igjen! Kom igjen, kom igjen. Kom igjen da! Kom igjen! Bra, Vegil! Kom igjen, siste da! Kom igjen nå! Kom igjen! Kom igjen! Kom igjen, opp med ham! Kom igjen, ikke stå! Kom igjen! Yes! Kom igjen, Vegil! Ja, bra det. Det er bare å... Er du ute? Vi er klar! Ja. Kom igjen! Kom igjen! Rett på! Kom igjen! Bra, han sier igjen. Bra! Kom igjen! Bra! Kom igjen! Kom igjen, han sier igjen. Kom igjen nå! Kom igjen!
Kom igjen! Kom igjen! Kom igjen! Kom igjen! Kom igjen, Hans-Jørgen! Kom igjen! Kom igjen! Så! Ja! Nå funker den! Kjør! Kom igjen! Kom igjen nå! Kom igjen! Kom igjen. Bra! Tidig. Det var en bra tid, Hans-Jørgen. Men Eris, gutt, er vi klar? Kom igjen, Lauris! Kom igjen nå! Nei! Bra! Bra, Lauris! Kom igjen! Hell yeah! Kom igjen nå! Kom igjen, Lauris! Kom igjen! Du er så rå! Kom igjen! Kom igjen, Lauris! Fullfør! Kom igjen! Kom igjen! Ja! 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 Ta grep! Kom igjen nå, Philip. Kom igjen nå, Philip. Bra, Philip. Bare ta det rolig. Husk å puste. Veldig, veldig bra. Kom igjen. Bra. Kom igjen. Philip. Kom igjen. Hele veien. Veldig bra. Kom igjen. Kjapt opp igjen. Kom igjen. Husk å puste. Veldig bra. Pust, men hold trykket. Kom igjen. Godt og vel halvveis på 20 nå. Kom igjen. Kom igjen nå, Philip. Kom igjen nå, Philip. Kom igjen. Kom igjen. Det er siste øvelse. Kom igjen nå. Bare gå. Kom igjen. Siste du gjør i dag. Kom igjen nå, Philip. Kom igjen. Hele veien. Bra. Kom igjen nå. Kom igjen. Ta grep! Oi, oi, oi! Ja, veldig bra! Kom igjen! Wow. Kom igjen! Bra, Hans-Jørgen! Kom igjen! Kom igjen! Kom igjen! Kom igjen! Kom igjen, Hans-Jørgen! Kom igjen! Kom igjen! Oi, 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 satt på å sette støtt i konkurrentene. Kom igjen! Kom igjen, Hans-Jørgen! Nice! Kom igjen! Fortsett, kom igjen! Kom igjen! Kom igjen, Hans-Jørgen! Kom igjen! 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 Fire, kom igjen! Tida! Kom igjen! Bare kjør på! Litte, litte! Kom igjen! Kom igjen! Jesus Christ! Imponerende! Det var best! Er ikke det bedre omvendt? Jo, det er det. Det er mørkest. Ja, det var noen tusen på høyre. Ja. Og Norvegil. Ta grep! Kom igjen, Vegil. Kom igjen. Kom igjen, Vegil. Kom igjen, Vegil. Siste du gjør i dag. Kom igjen, Vegil. Kom igjen, Vegil. Bra, Vegil! Siste du gjør i dag! Kom igjen nå! Kom igjen! Kom igjen! Kom igjen, Vegil! Ikke slepp!
Kom igjen, rett på! Kom her, VG! Må komme og øve. Kom igjen nå, da. Kom igjen! Kom igjen! Kom igjen, rett opp. Jævla knæs. Ja. Heldigvis. Sånn er det når man tar seg sammen. Det sitter oppi der, ja. Trengs noe isbakke? Ja, har du is? Ja, det var nok. En maskinvegg. Takk. To øvelser med her. Et kne. Takk. Du er klar! Kjør! Ta grep! Kom igjen, Lauris! Rolig nå, rolig nå! Kom igjen, Lauris! Kom igjen, Lauris! Kom igjen, hele veien over! Bra, Lauris! Kom igjen! Begge beina over, så snur du. Veldig bra. Kom igjen. Bra, Lauris. Rolig og fin. Kom igjen, Lauris. Keep your feet moving. Kom igjen, Lauris. Kom igjen. Siste du gjør i dag. Kom igjen. Kom igjen, Lauris. Kom igjen. Kom igjen, jobbe. Kom igjen! Du får det snart! Hele veien, Lauris! Litt til! Litt til! Kom igjen! Du får det barneskolelærer, du får det barneskolelærer! Ja! Nå er du ferdig! Det er sant! Du vant på smerten din, men! Norges sterkeste mann! Få en klem, få en kamera. Kamera-klem! Mikrofonen da. Stolt av deg. Working hard to be the best. Working out to be the best. And a strong man of the world. På fjerneplass, Jon Philip Ekrem med 10 poeng. Who is the strongest of the strongest champion of the world. Øverst på pallen av det skadende mennesker, Norges sterkeste mann inntil 80 kilo, Lauris Grorud! Glory, let's dance on.